Da skal oss gå videre til årets innlandspris 2021. Og det er også en stor glede å da få introdusere prisvinneren. Prisvinneren har jo gjennom mange år hatt engasjement i ulike deler til fylket, har turnert innlandet rundt egentlig. Han er kjent for sitt store kunst- og kulturengasjement, men har også vært aktiv i arbeidet med næringsutvikling og med å skape møtearenaer for et mangfoldig næringsliv. Prisvinneren har både skrevet skuespill, jobbet som skuespiller, regissør, instruktør og produsent, og han har vist en innsatsvilje langt utover det som oss kan forvente gjennom stillingen han har hatt. Han er etterspurt foredragsholder for elever og lærere på skoler som tema, eller om tema som omhandler mediebruk og nettvett. Han er også etterspurt som foredragsholder og kursleder for høgskolemiljøen i Innlandet. Hans store engasjement har også ført til at han har hatt og har en rekke ulike verv og roller i Innlandets kultur og næringsliv. I dag så har han blant annet styreverv i Ungt Entreprenørskap Innlandet, i Teater Innlandet, i Hamar-region Næringsforum. Han sitter dessuten også som utvalgsmedlem i Norsk Kulturråd. Videre har han hatt sentrale verv i nordisk og europeisk barne-tv-sammenheng. Prisvinneren har regissert revyer og ungdomsteater. Han var blant annet regissør på flere av oppsetningene til ungdomsmusikalen i Nord-Gudbrandsdalen mellom 2003 og 2018. På 90-tallet etablerte han teaterfestival på Kongsvinger, og han har jobbet som instruktør for barne- og ungdomsteater på Nes, i Vang og på Hamar. Prisvinneren var også primus motor for utviklingen til impro- og teatersport i Innlandet og i Norge. Han har produsert over 70 dokumentarer, tv-serier og serier for barn og unge, både for NRK, TV2 og internasjonale kanaler. I produksjonsselskapet på Hamar, der han er produksjonssjef og ansvarlig produsent, han har vært helt sentral i selskapets mange suksesser og produksjoner, og han har hentet her mange høyt hengende priser, både nasjonale og internasjonale. Det er kanskje som produsent for barne- og ungdomsprogrammen er mest kjent for. Hvem husker ikke barnetv-programmet Kykkeli Kokos, som ble sendt på NRK i hele 15 sesonger, fra 1996 til 2003, og som også oppnådde status i internasjonal barnetv. To andre produksjoner kan nevnes Push, Pop, Baluba, Bestevenner, Trio, som er produsert i Sjåk, og ikke minst Energikampen, innspilt i Rondane, Jotunheimen og Vågå. Det innkasserte også TV-verdenens største pris, Emmy Kids Awards. Prisvinneren har også produsert serier med og om marginaliserte grupper i samfunnet, som TV2-serien «Uta hemninger» om Dissimilis, og nå senest serien «All In» fra Ål Folkehøgskole, basert på tegnspråklige medvirkende. I tillegg til alt dette så har prisvinneren rekruttert filmarbeidere fra regionen til de aller fleste filmprosjektene han står bak, og bidratt til et levedyktig filmmiljø i Innlandet. Han har lagt store produksjoner til Innlandet og brukt Innlandets fortrinn som lokasjon, og tatt tak i historier fra Innlandet og lyftet dem opp på nasjonalt og internasjonalt nivå, eksempelvis da med både Prøysen og Aukrust. Juryen mener at det er en verdig prisvinner som nå får den første og årets innlandspris i 2021. Gjennom sitt virke og sitt engasjement på mange områder er han en solid ambassadør for fylket, og han har virkelig sett Innlandet på kartet. Prisen går til en ekte innlending, Arild Halvorsen. Nå har jeg visst om det noen dager, men jeg kjenner meg stolt allikevel. Det er sånn. Og så er det litt typisk i innledning, kanskje, når du, jeg måtte gå en runde med meg selv, og så synes jeg det er kleint å få en sånn pris. Men nå har jeg lært meg at det skal jeg ikke synes. Jeg skal være søren så stolt. Og det har jeg tenkt å fortsette å være. Og jeg skal være ganske kort. Men det er et par ting fra, ja, nå har jeg fått gleden av å være i salen her i hele dag. Samarbeid har stått som en sånn gjennomgående greie her, og det er klart at ingenting av det jeg har vært med og skapt har vært, kunne jeg gjort uten et helt fantastisk samarbeid. Jeg har et super team på Hamar i selskapet Fabelaktiv, og jeg har
så mange gode samarbeidspartnere rundt omkring at det er liksom en fryktelig lang rulletekst, for å si det på mitt språk. Og så kan jeg si en annen ting i forhold til det krysset mellom kultur, kunst og næring. Fordi jeg tror at altså, vi har selvfølgelig ting å lære av hverandre. Men når det gjelder det med å samle innlandet, så tror jeg faktisk at kunst- og kulturlivet kan vise vei. Jeg tror ikke det trenger å gå lenger enn til de institusjonene vi har i dag, som teater i innlandet, som musikk i innlandet, som andre, som mitt miljø med filmmiljøet, der vi klarer nettopp det. Vi har aldri sett på grenser imellom oss. Vi samarbeider og hjelper hverandre. Og det er klart at vi hadde ikke klart å bygge en film- og TV-bransje i innlandet. Det er egentlig mot alle odds. Fordi 92% av det som produseres av film og TV produseres innenfor Ring 3. Sant? Så det er egentlig mot alle odds at vi får det til såpass bra som vi gjør i innlandet, både på spill og TV-film. Men det, grunnen til at vi får det til er at jeg tror at vi er dritgode til å framsnakke hverandre. Og så er det et annet ord som jeg har lyst til å bare plante i dere før jeg går av scenen, og det er, for det er det vi må bli flinke til. Jeg tror vi er flinke til det i vår verden. Det er nemlig unning. Vi må unne hverandre ting. Unne hverandre suksess. Og akkurat nå synes jeg dere skal unne meg den prisen. Takk!